Hei, jeg heter Line Henriette Hjemdal, KrFs førstekandidat ved stortingsvalget denne høsten. Mitt politiske engasjement, det var det gamle gutta på Blå Kors som vekte. Når de sprakk, hadde lyst på pilsen, så kom de hjem til pappaen min som jobbet der. Og så hørte jeg historien da jeg var lita jente. Jeg ønsker at svingdør skal få et positivt ord igjen, ja. At man alltid skal kunne møte en åpen dør, om du sprekker som tidligere rusmisbruker, eller om du trenger hjelp i forhold til psykiatri eller andre ting. Dette er det som driver meg til å være politiker. Ja, jeg har vært heldig. Jeg har fått folkets tillit 2 ganger fra Østfold. Og nå ber jeg om tillit på valgdagen 9. september, fordi jeg har lyst til å jobbe for menneskeverdet, til alle menneskes verd.